sett på tisdagen. Da var jeg med. Jeg kunne kanskje redde han, for aldri vet av det. Jeg ble ringt av politiet. De sa det din venn. Jeg sa hva skjer, kjem en aldri hjem. Du måtte skje på onsdag, cirka 10:05. Det var da han dro til himmelen. Det var ikke slik det skulle gå, men det for sent nå. Hadde du mer å gi, det for sent nå. Du satt deg på feil tog, det var ikke ment for deg. Det var ikke ment for deg. Han var bare 20, følte som en bror. Ingen rettferdighet på vår vakre jord. Så lev din liv, alle fulle fem. Du vet aldri når du får billett til himmel. Det var ikke slik det skulle gå, men det er for